about to leave. Already packing. Come with me. I'm not really asking. Vi skal ta og dra på telttur. Derfor tenkte vi skulle vise dere hva vi har med oss. Ta-da! Jeg kan starte med sekken. Jeg har med meg 2 sekker. For 3 da. Den her har jeg kun med meg når vi skal ha med oss telt. Og alt det andre ekstra greiene man trenger når man skal ha telt. Den her er med en dagstursjekk. Ja, en lengre dagstursjekk faktisk, vil jeg påstå. Den er ganske svær. Men jeg har jo ganske mye. Jeg er jo notorisk kjent for å ha med meg mye kamerautstyr, så da må man jo ha litt ekstra plass. Dette er jo da bare en vanlig fotosekk da, som igjen er fylt med linse. Og for å få plass til alle linsen, eller ta med meg et utvalg av linser, så har jeg en sånn en. Det er en sykt cute sekk fra Douchebag. Det var en bursdagsgave fra mamma og pappa, så jeg er veldig fornøyd med den. Så har jeg en større sekk fra Heimplanet, som jeg ikke er fornøyd med. Fordi at de her magebeltegreiene detter alltid av. Så plutselig så er du der uten magebelte. Fordi den er borte. Så anbefales ikke. Og i tillegg så har jeg en liten CIA fra Douchebags, som jeg var veldig fornøyd med, som jeg bruker å legge oppi den her. Really nice. I fjor så kjøpte vi telt fra Heimplanet. Det er det teltet som dere har sett på Instagram. Vi får masse spørsmål om det. Det er det som vi pumper opp. Du må ikke glemme pumpa denne gangen. Nei, jeg tar det med. Get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be. Inne i teltet så har vi jo sovepose. Vi kjøpte helt nye soveposer i fjor faktisk, fra Mountain Equipment. Frida kjøpte den primært på grunn av fargen. Dette er Vegard sin sovepose. Den er blå. Også min sovepose, som er en enda finere blå, og passer teltet så klart. Som underlag så har vi dette liggeunderlaget fra Xped. Ble tipset av en venninne av meg. Takk, Anna. Og Vegard da, som hadde det fra før av, om at det var veldig bra. Så veldig fornøyd med det. Og så har vi i fjor så kjøpte vi også sånne stoler, campingstoler, til glampinga vår. Ja. Og de stolene er jo i sånn, de har sånne blå metallstenger, så de passer også til teltet. Sykt viktig. I tillegg så har han Vegard en sånn her fjellduk. Hvis det blir kaldt. Da kan vi gå over til det viktigste, maten. Vanlig så, altså vi har en hel kasse med sånn turmat, som vi bare tar ifra når vi drar. Denne gangen så skal vi ha med nudler. Vi har rett i koppen, tortillachips. Vegard har trumfet gjennom at han skulle ha polarbrød, østavinost, baconost, kaffe. Fordi Vegard har en sånn liten, cute espressokanne. Så har vi knekkebrød, hamburgerrygg. Til middag da, så bruker vi å koke sånn her real turmat. Min favoritt er så klart lapskaus. Og det her Thai red curry er også en favoritt. Sykt nice. Og den er vegan. Og den er vegan, og glutenfri. Og melkefri. Tenk på det. Det er vår matpose da, på camping. Vi bare, det vanligvis er så bare maten da, så når vi går med teltet. Ja. I tillegg så bruker jeg å ta med sånne tomme flasker da, så vi kan fylle vann på. Så slipper man å kjøpe det. Hashtag save money. Det eneste som vi har spart penger på. Så har jeg med kaffekopp. Vi skal kjøre langt. Ja, det tar sånn cirka 7
6-7 timer å kjøre til Svolvær. Så kaffe til han i går. For å lage mat så bruker vi et sånn standkjøkken, bare koble på gass. Og siden vi for det meste bare lager realturmat, eller nudler, så koker vi bare vann. Og så får vi mat. Og så er det viktig å huske å ta med bestikk. Og ha med lighter. Eller fyrstikk. Og kopper. Sykt instavennlig. Av klær så har jeg med meg et tynt lag med merinoull innerst. Hvis det er skikkelig kaldt så har jeg et lag med netting først. Ja. Over det så har jeg et lag med tjukkere ull fra Ullvang. Både genser, som var litt skitten av sminke, og bukse. Det laget har ikke av Vegard. Nei, det blir litt heftig for meg. Og ut på det igjen så har jeg en bukse, eller eventuelt denne buksa fra Haglöf. Ytterst så har jeg skalljakke. Eventuelt først mellomlagsjakke, og så skalljakke. Så har jeg merinoullsokker, eventuelt Lars Monsen-sokker. Det viktigste er vel la bomullet ligge hjemme. Ikke gå i bomullsfella. Ikke gå i bomullsfella. Ull, all the way. Ull. I tillegg så har jeg en sånn skikkelig fin genser. Siden det er vår, så har vi jo tatt med oss litt ekstra. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. Og du må ikke glemme å ta med To a place where we blader. don't know. Shades. About to see the world in action. What we can be. Like with no distractions. We'll get away. This is what we waited for. Sportstøyp. Så må du huske å kaste matsøpla før du drar på langtur. We can't miss out. I'm done living life with. Nå skal vi endelig til Lofoten. Og det blir bra. Jeg gleder meg. Det har ikke vært der på et halvt år nå. Ja, det blir en stund siden. Take my hand, we'll make it somehow. We can. Skal ikke du på telttur, Frida? Hæ? Skal ikke du på telttur? Bare på hotell. Norges beste frokost. Ok, så her er mitt favorittsted å spise i Svolvær. Vi har laget seriøst de beste eggnudlene. Og det her er campinga. Ja, Hotell og restaurantmat. luks. Det kalles vel kanskje glamping da. Og nå skal vi opp til Fløya. Eller i hvert fall til Hornan. So it begins. Her har vi litt svett hamburgerrygg. Ja, nå har vi gått opp mot Fløya. Etter å ha kost oss i sola hele dagen i Svolvær, så kjørte vi for å finne en plass å campe. Da har vi satt opp telt. Vi er kommet til Uttakleiv, men som dere sikkert ser, har jeg jo blitt litt solbrent på fjellturen. Ganske rookie mistake. Ja, det er litt mye vind her da. Men ja, det er jo den her vanlige å dra på fjelltur uten solkrem. Men ikke nok med det at jeg ble bare solbrent, men Jeg greier ikke å holde meg!
Jeg hadde capsen på meg hele tiden mens jeg var på tur. Og da ble det jo sånn her. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Jeg tror jeg må permanent gå med caps i sommer. Og jeg tror jeg har sånn sol. Og jeg tror jeg har fått solbrilleskille også. Situasjonen er jo litt kritisk, føler jeg. Ikke dra på jobb sånn her heller på mandagen. Jeg blir jo hashtag ikke sponset. Jeg lover. Men vi har kjøpt solkrem. Sånn etterpåklokskap. Så det her burde være sykt bra. En After Sun Gel Cream, så den er egentlig alt. 24 hour moist. Så jeg kommer jo til å bli sykt moist nå. Jeg trenger det. Så i kveld så skal jeg smøre meg godt inn med den her hvis jeg overlever da. Skillet er veldig tydelig, eller er det... Har du speil med deg på den turen her? Nå er Vegard i gang med matlaginga. Det er litt mye vind her, så vi har litt problemer. Men bortsett fra det så er det sykt fint lys, sykt fin plass, og vi er sykt happy med at vi har fått opp teltet. Det her er den espresso-kanne. Det der er den sykt fine bursdagsgaven av Vegard fikk fra meg. Ja, det var det jeg skulle si. Nå får vi jo blåse bort her, så nå skal vi get a move. Det er ikke så lett å telte i det her. Nei, faen. Teltet holder på å blåse bort i natt. Nå drar vi. Vi ga opp campinglivet etter at vi holdt på å blåse på havet. Så du sier at du er en godværscamper? Vi er en godværscamper. Det var egentlig meldt fett bra vær. I stedet så fikk vi, jeg vet ikke, 17 meter sekundvind og... Var det litt regn i der også en gang? Ja, regn. Så det her er frokost. Ingen turister her i Lofoten. Ganske nice. Ja, Lofoten helt for oss selv. Nei, men det blåser skikkelig masse. Ikke akkurat her. Men det har blåst skikkelig masse hele turen. Og sykt trøtt. Var det for at du sov dårlig i natt? Ja. Nå er vi da kommet til Reine. En av de fineste plassene i Lofoten, spør du meg. Og vi har omsider fått litt pause i vind. Eller om det har gått noen dager nå, eller en dag siden jeg ble solbrent, så jeg ser det fortsatt sånn her ut. Så nå skal vi gå og traske litt rundt her og se på rorbue og ja, enjoy Reine, rett og slett. Da har vi tatt med oss
bare det mest nødvendige. For overnatting i telt. Nå har det vært veldig mye klaging på den berømte vinden, men det var faktisk veldig mye. Og Frida var så nært å ta inn på et hotell denne kvelden, fordi at den vinden den ga seg ikke. Men jeg fikk overtalt henne til at det var helt vindstille oppe i den dalen vi skulle til neste. Men det var det jo så klart ikke, så det ble enda en vindfull natt på oss. Men vi overlevde nå, og jeg fikk tatt meg en god kopp espresso på morgenen før vi kjørte videre. Fremdeles helt jævlig, så vi får komme tilbake en gang når det ikke blåser mye. Denne vinden var jo helt uanmeldt. Kan du ikke prøve å skjule det litt? Skal jeg prøve å skjule?